Av de tre fotograferne Nils Smevik, Ole Martin Evensen og Fred Strømme. Og I den forbindelse så har jo Sara-Marie Ulsund Stikstrud sagt ja til å underholde oss med et par av sine egenproduserte låter. Så det vi veldig glad for, så vi har lyst til å bare overlate til deg nå. Tusen takk. Det først og fremst må jeg si at det ære for meg å få være her. Og så håper jeg at dere vil sette pris på sangen min Mattress først nå. Det lyder liv. Hvis jeg kan litt nærmere her sånn da. Det bedre da? Takk. Change.